sjukt så kaos, ass. Helt ut. Grovt. Hei, til du. Hiroshima. Nå har jeg tatt trikken en time. Skal vi ta denne ferja. Da skal vi til en øy til Inntjore, hvor det er noe UNESCO-tempelgreier og et fjell vi kan klatre opp til. Mount Minsen heter det. Det blir spennende. Selvfølgelig har de tamrådyr her også.
Nå er vi snart halvveis. Snart halvveis opp til fjellet. Vi svett i hvert fall. Kommer vi oss endelig til toppen. Sett. Sjekk den. Den har vært det. Bra! Nå ser vi her. Hiroshima bak her der ute. Ok, jeg har touchdown i Busan i Sør-Korea. Og gjett hvor jeg er nå. Nå er jeg på veddebanen. Jeg har plassert ett bett på 3000 koreanske penger på hest nummer 8. Nå får vi se hvordan dette går. Der går startskuddet. Løpes for ca. 0,5 million norske kroner. Vedder på hest nummer 8. Spennende. Åtte i teten. Kødda, det er ikke det. Jo, nå har jeg sett den. Kom igjen, kom igjen. Yes! 8 år. Ja, her har jeg fått gevinsten. 6000 på noe småpenger da. Det var veldig bra start på dagen. Fortsatt Busan, Sør-Korea. Nå er det et helt annet område til et slags favela-område. Ganske surrealistisk. Cultural, altså flyktninger fra Koreakrigen som bosatte seg her på denne toppen av de sidene her. Stirrer vi utover Nord-Korea på et observasjonspunkt i Sør-Korea. Det er skjult. Masse folk. Kaos. Kun gøy.